Airbus A330. Takk for at du har valgt å fly med Thomas Cook Airlines. Vi vil nå informere om våre sikkerhetsprosedyrer når du lar all bagasje bli igjen. Ta av høyhælte sko og gå raskt til nærmeste utgang. Fold armene over brystet og hopp ut på sklien. Ved landing på vann kan skliene også brukes som flåter. Under hvert sete finnes en gul redningsvest. Den skal kun tas frem på oppfordring fra personalet. Vesten kan tas på når du sitter ned i setet. Trekk vesten over hodet, før båndet rundt livet, fest spennen og dra til. Det finnes spesielle vester for barn under 2 år. Sett den på ved å feste spennene bak og dra til. Vær oppmerksom på at besetningen har røde sikkerhetsvester. Redningsvestene skal ikke blåses opp før det utenfor flyet. Det gjør du ved å dra i det røde håndtaket. Hvis den ikke blåses opp eller behøver mer luft, skal du blåse i munnstykket. Vesten utstyrt med en lampe og en fløyte som skal brukes til å tiltrekke oppmerksomhet. Hvis trykket mot formodning skulle falle, kommer oksygenmasker automatisk til syne. Bli sittende eller finn et sete og dra masken ned for å aktivere oksygentilførselen. Plasser masken over nese og munn, og juster den hvis nødvendig. Ta på egen maske før du hjelper andre. Ved nødlanding må du innta denne nødlandings- og du leser sikkerhetsbrosjyren som ligger i stolommen foran deg. Den gir riktig informasjon om sklier og nødutganger. Husk at alt elektronisk utstyr som mobiltelefoner, bærbare datamaskiner, nettbrett og spill skal være avslått ved start og landing når symbolet med sikkerhetsbeltet tent. Dersom utstyret har et fly...